Nå skal du få lære om koordinasjon. Og hva er koordinasjon? Jo, det er evnen du har til å samordne bevegelser i forhold til hverandre og til omgivelsene. I praksis så kan det her være at du gjør en forlengs rulle for så å hoppe opp på en smal benk og prøve å holde balansen i 5 sekunder, sånn som du ser jeg gjør her. I denne øvelsen så stilles det store krav til koordinasjonen din, fordi du må gjøre mange ulike bevegelser etter hverandre, så må du sette dem sammen. Det er flere kroppslige egenskaper som er til sammen med å bestemme hvor god din koordinasjon er. Og den første vi skal se på er balanse. Og det er en veldig viktig egenskap vi har for å kunne utføre bevegelser og aktiviteter på en god måte. Det kan være når du står på ski eller på snowboard, eller du skal stå på hendene, eller balansere over en bom. Når du skal prøve å holde likevekten i en finte, i håndball eller fotball for eksempel, eller du skal bevege deg på snø og is, og prøv å ikke ramle. Den neste egenskapen vi skal se på heter for rytme. Den knytter vi ofte til musikk og dans, men en god rytmesans er også viktig i mange aktiviteter. En god finte krever god rytme for å få god flyt i bevegelsene. Skal man løpe, er man også avhengig av å ha en god løpsrytme og en god pusterytme. Det er flere og flere idrettsutøvere som bruker mer tid på å øve god rytme ved hjelp av dansetrening eller spesifikk rytmetrening, sånn som du kan se på den filmen her. Den neste kroppslige egenskapen vi skal se på heter romorienteringssansen. Den er viktig i alle aktiviteter der vi snurrer rundt eller vi skifter retning raskt. Skal du for eksempel gjøre en salto på trampoline eller fra et stupebrett, så må du vite akkurat når du skal strekke deg ut for å lande riktig, og dette stiller krav til din evne til romorientering. Du må altså hele tiden vite hvor kroppen din er plassert hen i forhold til omgivelsene. Her ser du en mann som gjør en øvelse som krever at man hele tiden har en god romorienteringssans. Den neste egenskapen vi skal se på heter reaksjonsevne. Det er vår egenskap til å reagere raskt på noe som skjer, for så også starte en bevegelse selv. Dette er viktig når du skal starte på en 60 meter, og når læreren da sier «gå», eller du skal spille bordtennis, og du raskt må reagere på motspilleren sine bevegelser. En bryter må også kunne reagere veldig raskt når motstanderen gjør en plutselig bevegelse. Reaksjonsevnen er også evnen til å gjøre riktig bevegelse til rett tid, og dette kaller vi for timing. God reaksjonsevne krever at man konsentrerer seg veldig godt. Den neste egenskapen heter for øye-hånd-koordinasjon. Det er når synet og kroppen skal samarbeide godt. Hvis du skal serve i volleyball eller ta imot en ball, så må dette samarbeidet fungere bra. Klarer du å jonglere 3 små baller, da har du en veldig god øye-hånd-koordinasjon. Øye-fot-koordinasjon er litt det samme som øye-hånd-koordinasjon, men her er det snakk om at synet og beina skal samarbeide godt. Dette er viktig i blant annet fotball, og skal du ta et godt mottak med fotball, så krever det en god øye-fot-koordinasjon. Den siste egenskapen vi skal se på heter for tilpasset kraftinnsats. Det er viktig i mange aktiviteter og i mange idretter. Skal du få til en god serve i volleyball, må du slå med akkurat passe kraft, slik at ballen hverken går for kort eller for langt. Spiller du golf eller curling, så er dette også veldig viktig, fordi du skal slå i riktig retning og med akkurat passe kraft. Om du spiller basketball og treffer kurga med et skikkelig svors, ja, da har du tilpasset kraften i kastet perfekt. Hvorfor skal vi trene koordinasjon? Det er mange aktiviteter og idretter som krever god koordinasjon. Det gjelder for eksempel for å få til god teknikk i de aktivitetene du skal gjøre. Hvis du skal få til ulike triks på snowboard eller på trampoline, så stiller det her stor krav til koordinasjonen din. Skal man få god pusteteknikk når man svømmer, crawl, så krever det også god koordinasjon.
Også i andre aktiviteter og i arbeidslivet blir det stilt krav til at du kan styre bevegelsene dine godt. Tenk deg bare når du skal kjøre moped som den personen her, så skal du håndtere mopeden samtidig som du skal følge med på trafikken rundt deg. Om du trener koordinasjon, så står du bedre rusta til å lære deg nye bevegelser, og du klarer å gjøre bevegelsene bedre og med bedre flyt og med mindre bruk av muskelkraft. Du vil også oppnå bedre konsentrasjonsevne og reaksjonsevne. Og i løpet av livet så er god balanse og reaksjonsevne viktig for å unngå fall og skader. Hva skjer i kroppen når vi trener koordinasjon? Nå er det sånn at noen av oss har bedre koordinasjon enn andre, og hvorfor er det slik? Vi har mange ulike sanser i kroppen vår som hele tida sender informasjon til hjernen vår, sånn at vi kan tilpasse bevegelsene til omgivelsene. Som du ser på denne figuren her, så har vi noe som heter berøringssans i huden. Der, når ballen treffer foten her, så sendes det beskjed via de nervecellene her opp til hjernen om hvordan den ballen har truffet, hvor hardt den har truffet, og hvilken retning den har. Så sender hjernen beskjed videre tilbake til de ulike musklene som skal styre den videre bevegelsen. Når du gjør dette mange ganger, så blir dette bedre, og da sier vi at koordinasjonen din blir bedre. Hvis du f.eks. prøver å holde balansen på en smal benk, så vil hele tida øynene dine og berøringssansen under beina gi beskjed til hjernen din om hvordan dette går. Da kan hjernen sende signal tilbake, og kroppen kan justere med ulike bevegelser, sånn at det her går bra, og man ramler ikke av. Alle de her sansene vi bruker, og de kroppslige egenskapene som vi har snakka om tidligere, kan trenes opp slik at de fungerer bedre. De fungerer òg best når vi konsentrerer oss, og når vi er fokusert. Fra vi er små, så vil koordinasjonen vår utvikles i takt med at kroppen vokser. Da er det viktig at vi får prøvd så mange ulike bevegelser og aktiviteter som mulig, sånn at hjernen vår kan lære seg mange ulike bevegelser. Og det her er det vi kaller for motoriske programmer. Og det fungerer på den måten at kroppen vår husker litt hvordan bevegelsene ble gjort. Og de bevegelsene, den informasjonen om de bevegelsene går gjennom de nervetrådene som det her. Og så blir det da på en måte programmert inn i nervebanen og hjernen hvordan bevegelsen var, og hva kroppen gjorde i den bevegelsen. Og når du da skal prøve en ny bevegelse som du ikke har gjort før, så klarer kroppen på en måte å hente fram informasjon fra en bevegelse som ligner litt. Og så kan man justere det litt, og man lager seg enda et nytt sånt motorisk program. Å lage mange slike program krever mye repetisjon og mye variasjon. Og det er derfor man skal terpe mye for å kunne utføre f.eks. finter i fotball eller finter i håndball. Men når du først har lært deg noen gode finter, ja, da er det òg lettere å lære seg nye finter. Om du lager veldig mange slike bevegelsesprogram når du vokser opp, ja, da har kroppen mange flere å velge i når det kommer til å lære seg nye bevegelser. Det er derfor det er viktig å trene allsidig og gjøre mange ulike aktiviteter fra vi er små av. Hvordan skal man da trene koordinasjon? Når vi prøver nye bevegelser, ja, da utvikler vi koordinasjonsevnen vår. Og det er derfor det her er viktig koordinasjonstrening, altså gjøre nye bevegelser som vi ikke får til helt. Hvis vi gjør en bevegelse veldig mange ganger, til at vi kan gjøre den uten å nesten tenke over det, ja, da sier vi at bevegelsen er automatisert, og den går helt automatisk. Da trener man ikke koordinasjon lenger. Så vi kan si det så enkelt som at hvis du strever med å få til en bevegelse, jo, da trener du koordinasjonen din. Og her er noen eksempler på koordinasjonstrening. Her ser du ei jente som trener balansen sin. Og her ser du en gutt som trener romorienteringsevnen sin. Det er viktig å trene koordinasjon tidlig i ei treningsøkt før du blir for sliten, for det er i starten at konsentrasjonen din er best. Start med enkle øvelser og gjør dem litt vanskeligere etter hvert. Og start med øvelser og bevegelser som ikke går så raskt, så kan du øke hastigheten etter hvert. Prøv også å gjøre øvelser der du trener flere av de koordinatorene. Prøv å gjøre øvelser som trener flere koordinative egenskaper på samme tid. Vi skal ha en oppsummering. Hva er koordinasjon?
Jo, det er evnen du har til å samordne bevegelser i forhold til hverandre og til omgivelsene. Og våre koordinative egenskaper er balanse, rytme, romorientering, reaksjonsevne, øye-hånd-koordinasjon, øye-fot-koordinasjon og tilpassa kraftinnsats. Hvorfor skal vi trene koordinasjon? Det er for å utvide bevegelseserfaringene dine. Du opparbeider en basis for utvikling av tekniske ferdigheter i idretter. Du løser nye bevegelsesoppgaver raskere og på den måten mer hensiktsmessig. Du får bedre flyt i bevegelsene. Du lærer deg nye teknikker raskere. Du utnytter muskelkraften bedre enn du har gjort før. Du arbeider mer rasjonelt, og du utfører arbeidet lettere. Du finner fram til større variasjon i arbeidsteknikkene dine. Du oppnår bedre konsentrasjon og reaksjonsevne i arbeid, fritid og i idrett. Og hva skjer i kroppen vår når vi trener koordinasjon? Jo, sansene og våre koordinative egenskaper videreutvikles. Vi lager motoriske program med variert aktivitet over mange år. Og mange slike motoriske program gjør det lettere å lære nye bevegelser. Vi øker konsentrasjonen når koordinasjonen blir bedre. Og hvordan skal man trene koordinasjon? Jo, man skal gjøre bevegelser og aktiviteter som du strever med å få til, og da trenes koordinasjon. Hva skal dere så gjøre i neste kroppsøvingstime? Jo, dere skal trene koordinasjon ved å gjøre de aktivitetene her. Dere skal gjøre noe som heter rockeringbasket. Så skal dere ha stasjonsarbeid med følgende stasjoner: balanse, rytme og tilpassa kraftinnsats, romorientering og reaksjon, øye-hånd- og øye-fot-koordinasjon. Så skal dere til slutt tøye ut, så skal dere snakke litt om det dere lærte i denne videoen her og i den praktiske økta. Og målet for denne kroppsøvingstimen er at du skal være fysisk aktiv, sånn at du utvikler kroppen og helsa di. Så skal du kunne si noe om hvordan man trener koordinasjon, og så skal du kunne si noe om sammenhengen mellom god koordinasjon og god helse.